Så dere får da jobbe dere litt gjennom det. Og så glir jeg over nå i denne siste timen til de som er litt lettere i stilen. Så jeg kommer til å holde litt fast på at den siste timen er alltid den tyngste. Særlig for dere. Det er av og til litt motsatt for meg. For fordelen med å sitte her, det er at du har ikke anledning til å sovne, ikke sant? Men dupp av, og jeg våkner gjerne mer og mer, og er kanskje våknest den siste timen. Men når jeg ser på dere, så gjelder ikke det alltid dere. Men det var kommet så langt at jeg hadde sagt hva var på en måte sluttsatsen. Det var at dette gir den teoretiske liksom teoretiske grunnlaget for årsaksvirkningsforhold på det som er tyngdelover i økonomisk teori, som er de viktigste driverne på etterspørselen i alle transportmarkedet, og de lever gjennom og driver gjennom etterspørselsfunksjonen, og det var prisene. Både prisene på den transportsektoren vi analyserer, og komplementære og konkurrerende transportmidler. Og så var det inntekt og preferanser. Det er liksom de tunge driverne. Og når jeg går over på elastisitetene, så er jeg over i den forenklingen som bruker etterspørselsfunksjonene til å lage empiriske sammenhenger av etterspørselsfunksjonen gjennom økonometriske analyser. Og den siste forelesningen så skal dere få være med igjennom en sånn praktisk økonometrisk analyse som vi gjennomfører i lag på nettet eller på skjermen. Så dere skal få en demo på akkurat hvordan vi lager priselastisiteter, og hvordan vi bruker en etterspørselsfunksjon i bunn til å estimere de empiriske sammenhengene som forenklet kan brukes til å lage prognoser. For til slutt så er hensikten med teorien og empirien å skjønne markedet så dypt at vi kan lage prognoser, fremskrivinger, for å skjønne endringer i transportetterspørselen som følge av endringer i forklaringsfaktorene i etterspørselsfunksjonen. Så vi kommer til en liten økonometrisk modell. Men hva er en elastisitet? Dette husker dere også fra grunnkurset. Hvor en elastisitet, det er helt enkelt den prosentvise endring i etterspørselen til når en av forklaringsfaktoren pris endres med 1%. Så det er forholdstallet mellom prosentvis endring i trafikk og prosentvis endring i en forklaringsfaktor, som kan være pris. Med en gang det er pris, så kaller vi det priselastisitet. Den vet vi. Sammenhengen mellom etterspørsel og pris, den vet vi alltid er negativ. Og det vi reflekterer nå, det er rent kvantitativt hvordan størrelsesorden på elastisiteten, priselastisiteten, er for ulike delmarkeder. Og hvilke konsekvenser det har i forhold til prediksjoner og prognoser. Har dere den? Prosentvis endring i trafikk
i forhold til prosentvis endring i pris. Det er der prislastet. Da går vi på det neste. Og det er da den enkle prognosemodellen. Sett at vi fra grunnleggende analyser har lært at den direkte priselastisiteten er minus 0,3. Det betyr da at dersom prisen øker med 10%, så faller etterspørselen med 10%. Da har du en enkel prognose som er sånn at hvis jeg da sier at jeg står overfor et budsjett, jeg skal lage en enkel prediksjon med å øke prisene mine med 5%. Hvis priselastisiteten er minus 0,3, jeg øker med 5%, omtrent hvor mye faller da etterspørselen, målt i prosent. Hvis du skal lage den enkle prognosen, da faller etterspørselen med 1,5%. Så sitter du i et trafikkselskap hvor du har lært fra den transportøkonomiske litteraturen at priselastisiteten er minus 0,3. Øker jeg da prisene med 5%, så mister jeg 1,5% av trafikken som følge av prisøkning. Hva tror dere det betyr at den klassiske litteraturen har da brukt mye krefter på å estimere sammenheng mellom bilbruk og prisen på reise? Den er estimert til å være så lav som minus 0,2. Hva betyr det? Hvis prisen øker på det å bruke bil med 10%, så røft i forhold til denne regelen, øker prisen med 10%, så går bilbruk ned med 2. Hvilken relevans har det for klimapolitikken? Hvor lett er det, hvis du som transportøkonom vet at bilbruken har en priselastisitet som er så lav som minus 0,2? Hva er den erkjennelsens konsekvens for klimapolitikken? Husk at generelt nå, og klima er noe vi kommer til å komme tilbake til, men generelt så vet vi at transport er da årsak til ca. 30% av klimagassutslipp. Transport i Norge ca. 30, og det varierer litt fra land til land, men alle land som øker inntektene sine, øke etterspørselen etter bil. Jo rikere vi blir, jo flere biler, og jo mer bilbruk. Hvis erkjennelsen i Norge og vår samlet klimautslipp fra bilene, og det er både privatbilene og lastebilene, fra bilbruk er sikkert, eller fra transport samlet er sikkert 30%, hva ville erkjennelsen være når elastisiteten er så lav som minus 0,2. Tror dere det hjelper mye å øke bensinprisen med 1 krone? Tror dere det hjelper med 2? I det området vi er i dag, med det velferdsnivået vi er på i dag, i dette landet,
Så erkjennelsen at priselastiteten lav. Og går du inn og sier at ok, nå skal vi lage verdens mest offensive klimapolitikk. Vi dobler kvoteprisen, eller avgiften, som er klimabegrunnet. Den er snøt en krone. Så dobler vi den til 2. Da fører vi i forhold til privatbilen på det å introdusere offensive priser i klimapolitikken. Kanskje det mest offensive i verden. Da passerer vi den prisen som, hvis alle land gjorde det, er nødvendig for å nå 2-gradersmålet. Det er 500 kroner per tonn, som er den klassiske regelen fra den siste analysen til klimapanelet. Cirka 500 kroner per tonn. Og hvis vi går opp i 2 kroner avgift på bensin, så er vi over det nivået. Ingen land er på det nivået. De aller fleste land gjør det helt, ikke de aller fleste, men mange, gjør det helt perverse at de subsidierer bensinen. Subsidiene globalt på bensin er anslått til ca. 600 milliarder dollar. Gang med 6, ikke sant? Så begynner du nesten å nærme deg hele petroleumsfondet, så deles ut årlig i subsidier. De gjør det i Asia, de gjør det i Afrika, de gjør det i Russland. Subsidierer bensin ved rett og slett å ha lave bensinpriser. Hvorfor tror dere de gjør det? Hvorfor tror dere afrikanerne har lave priser på bensin? Subsidierer? Det er fordi at inntekten er lav. Og når fattigdommen er stor, så ønsken vil lavere subsidier, lavere bensinpriser, og vinne politisk goodwill. Og så vinner de politisk goodwill med subsidiere bensin. Så et av de store problemene i klimapolitikken, det er at fryktelig mange land subsidierer da bensinen sin for å stimulere til, og det gjør de implisitt, mer bruk av bil. Hvis vi dobler vår CO2-avgift til 2 kroner, er ordentlig offensive, tror dere det hjelper verden? Når priselastiteten er minus 0,2, da øker du prisen, ikke sant, med en krone, sant? Da øker du den med under 10%, og da får du en endring i bilbruken, ikke sant, som er en liten prosent. Det hjelper ikke verden mye. Hvor langt må vi gå før det begynner å virke? For et eller annet sted så begynner det å virke hos oss. Ville du stemt på det partiet som sier at bensinprisen skal være 30 kroner? Da var det mange av dere som ville sagt, den som turte det, 30 kroner literen, da begynte du å kjenne det. Eller, ja, da begynner du å kjenne det. Og da begynner det å virke, men da smerter det så mye at til og med i det rike landet vårt, så er det nesten ikke mulig å få det til. Så elastisitetene her er lave.
Og så kommer vi til et begrep senere, som er inntektslassiteten, som da er sånn at sett at vi dobler CO2-giften, får ned prisen, bruken med kanskje 1-19%. Hva skjer når inntekten da neste år øker med 3%? Så skal vi komme tilbake til inntektslassitet. Den er høy for bilbruk. Og hvis den er 2, så betyr det at når inntekten øker med 3%, så øker bilbruken med 6. Og selv om vi da øker kvoteprisen, så fortsetter vi å bruke bil. Mer og mer. Så det fenomenet vi ser worldwide, og som er klimarealiteten, det kan vi bare ta til oss, at worldwide så blir bruk av transport en stadig større andel av bruken av olje, og derved så blir transportsektoren i stadig større grad den som via oljebruk står for det meste av klimaeffekten gjennom bruk av petroleum. Pø om pø, mindre og mindre olje til oppvarming, mindre og mindre olje til noe annet enn transport. For transport har det rare ved seg at ennå så er det ingen gode alternativer som virkelig konkurrerer godt med olje. Ingen gode alternativ så langt som virkelig konkurrerer godt med olje. Vi kan blande inn bitte litt biodiesel eller biodrivstoff, men det er hverken billig eller bare miljøvennlig, for det stjeler jordbruksarealer. Vi kan satse på elbilen. Dere skal få noen artikler som forteller hvorfor det ikke bare er enkelt. Og så er det en rivende teknologisk utvikling som kommer til å endre oss mot mindre og mindre, eller mer og mer energivennlige biler. Hvordan tror dere det går med elektrisiteten når hver bil bruker mindre og mindre bensin? Da blir det ikke så mye elektrisitet igjen. For det bruker så lite bensin at fordi om du øker klimaavgift med en krone, så er etter hvert bensinbruken blitt så liten at den kjenner det ikke, så det smerter ikke nok. Så derved blir det virkemidlet i realiteten, jo mer energieffektive biler, jo mindre treffsikkert blir det virkemidlet til faktisk å få det til. For det blir så energieffektive biler at det ikke smerter. Så den elastisiteten som er lav i dag, den er nok ikke mindre lav i fremtiden. Ja. Og hvis du da i dag sier at skal det virke, så må du over 20 kroner. Da begynner det å virke. Da kjennes det. 30, så kjenner vi det. Men går du til 30 som regjering, så mister du velgere. Det er det ikke mange som liker 30. Og det er da lett sånn at noe av det vanskeligste med virkemiddelsiden, det er å klare å påvirke transportsektoren. I klimapolitikken er transportsektoren den som har så langt et absolutt fortrinn, og den kommer til å ha det lenge. Og hvorfor lenge? Fordi at i dag elbilene som selges globalt utgjør under 0,1%, altså 1 promille. Så elbiler og alternative biler er helt negligible. Det er bare nordmenn som kjøper det, for rammebetingelsene er gode,
Så det vi som i første klasse der. Så før det kommer noen gode alternativer, så vil verden rundt oss fortsette å kjøpe biler. Så utfordringen her vil være i første rekke at de får til de gode teknologiske løsningene. Det vil hjelpe litt hvis andre land slutter å subsidiere transport, så går nok etterspørselen noe ned. Også der er det ikke sikkert at elastisiteten er så stor som vi tror, at når subsidien går vekk, så øker bilbruken, så reduseres bilbruken noe, og så får vi litt klimaeffekt. Så med en gang vi er inne i transport- og klimadebatt, så må vi inn i det å skjønne markedet, elastisitetene, hva er det som virker, hva er det som ikke virker. Og grunnen til at det vil gå lenge før du får noen effekt gjennom transportsektoren, det er at når du hvert år produserer så mange biler som skal gå på bensin, så sier du allerede at de bilene skal gå på bensin og diesel i 10-15 år. Så alle de bilene vi selger i dag, de skal trille rundt i 10-15 år fremover. De vi selger neste år skal trille rundt i 10-15 år. Så dette snur ikke før en vanvittig treg skute. Og først når det signifikant begynner å bli teknologi på alternativ, sånn at det blir litt andre biltyper, enda ser vi ikke helt konturen av at de er der, så begynner det gradvis å snu. Ja. Men bare gradvis, for de bilene vi selger i dag skal til rundt i 10-15 år å bruke bensin og diesel. Så der er det ikke lett å se noe annet enn at transport blir en stadig større del av klimabelastningen. Hva med buss? Bussbruk har en lang tradisjon generelt å ha en elastisitet som er minus 0,3 til 0,4. Hva skjer da hvis en sier at nå skal vi stimulere bussbruk? Nå senker vi månedskortprisen med 10%. Hvor mye øker bussbruken hvis prisen på månedskort går ned med 10% og elastisiteten er minus 0,3? Når vi tenker symmetrisk, at elastisiteten har samme effekt nedover som oppover, og vanligvis så forutsetter vi det. Av og til så forutsetter vi at det er ikke full symmetri, hvis faglitteraturen sier det. Men hvis vi regner samme vei, så er det sånn at går månedskortprisen ned med 10%, så øker vi bussbruken med 3%. Hva hvis jeg da sier at, som skal være noe av den oppgaven dere skal jobbe med, for når oppgaven kommer som den første, så skal dere jobbe spesielt med det å drøfte markedet og elastisitetene og teorien og empirien rundt etterspørselsfunksjonen for kollektivtransport. Hva om jeg da sier at empirien som dere da går ned i forteller meg at elastisiteten for reiser under rushet, som er den som har det meste av månedskortene, er minus 0,2. Hvis jeg da reduserer prisene med 10% og elastisiteten bare er minus 0,2, hva øker trafikken med nå? Da er det bare 2%. Da blir det dyrere og dyrere og dyrere. Du øker trafikken litt grann,
Men å redusere prisen med 10%, det reduserer da inntekten. Så da koster det, så det svir. Og jo lavere elastisiteten er, jo dyrere er det å klare å øke kollektivtransportbruken, det reduserer takstene. Så da er det lille frustrerende at, ikke sant, det er kanskje heller ikke så lett som vi av og til tror. Og skal vi få det til, så må vi ta noen gode jafs. Da blir det dyrt. Særlig når det gjelder å øke trafikken under rushet. Det er en grunnleggende forståelse. Hva med fly? Som i noen segmenter kan ha en elastisitet som er så høy som minus 1. Hva betyr det? Hvis prisen øker med 10%, så går trafikken ned med 10%. Så da nærmer du deg det som er et elastisk marked. Og så kan dere lære et lite triks, som en tommelfinger. Når priselastiteten er akkurat minus 1, hvis du da øker prisen, så vil akkurat så mange passasjerer falle fra at den samlede inntekten, du øker prisen, så øker inntekten gjennom prisen, så mister du passasjerer 10%. Er han minus 1, så mister du akkurat like mye som du får. Så da tjener du ingenting på prisøkning. Er priselastiteten minus 1, så mister du 10% av trafikken, så øker inntekten med 10%. Da går det opp, ja. Da er det, ikke sant, samme inntektseffekt. Er priselastiteten i tallverdi mindre enn 1, øker du prisen, så øker inntekten. Er priselastiteten i tallverdi over 1, øker du prisen, så går inntekten ned. Så er du i et priselastisk marked, så er du veldig, veldig forsiktig med å øke prisen for å tjene penger. For da mister du passasjerer. Er du i et prisuelastisk marked, så er det fristende å øke prisen, for da øker inntekten. Fikk dere den? Hva betyr kursprisuelastisitet? Det er da det tema som er forholdet mellom alternative goder, dersom prisen på bilbruk øker prosentvis med 1%, hvor mye avtar da kollektivtransport etterspørselen målt i prosent. Det er da en kurspriselastisitet mellom kollektivtransport og bil. Kan vi våge oss på neste? Da har dere den flotte formelen. Og det er fra læreboka vår. I transportøkonomi gjelde Grøvdal og gjelde. Og den øverste formelen er da den enkle måten å skrive elastisiteten på. Elastisiteten skrives ofte som en liten e,
er for gode i med hensyn på pris J er lik, og over brøkstreken så står det delta x i delt på x. Det er da prosentvis endring i gode x i, som her kan være kollektivtransport, delt på delta pj på pj, som er prisen på gode j. Og hvis det er samme pris, sånn at det er EII, så er det den direkte priselastisiteten. Og er det IJ, så er det krysspriselastisitet mellom marked I og marked J. Og det er da den enkleste teknikken med å lage en helt enkel prediksjon, prognose, ved å bruke elastisiteter i ulike transportmarkeder. Og under den formelen så er da det som er et elastisk marked, det er der hvor reaksjonen er veldig sterke på prisøkning. Det er når tallverdien av elastisiteten er større enn 1, da faller etterspørselen så kraftig at inntekten går ned, og alle de som er i et sånt marked tenker seg godt om før de øker prisen. I et sånt marked så er det insentiver til å redusere prisen. Reduserer du prisen, så får du det med motsatt folk. Nøytral elastisk, det er når elastisiteten er akkurat 1. Øker du prisen da, så mister du passasjerer. Øker du med 10%, så mister du 10%. Og så øker inntektene med 10% røft, fordi at prisen går opp med 10%, så går det opp i opp. Da mister du like mange passasjerer som det du får i ekstra inntekt ved å øke prisen. Det er ikke så rasjonelt å gjøre det heller. Da har du dyre billettpriser, men per buss har du da mistet så mange passasjerer at bussen er litt tommere, og så får du akkurat samme inntekt fra bussen. Hva er det da? Det er ikke noe vits å gjøre så mye der. Men når du er i et uelastisk marked, er du et busselskap med en elastisitet på minus 0,3, hva ønsker du deg da? Øker du prisen med 10%, så øker inntektene ordentlig. Gnir deg igjen med 10% opp. Og så faller trafikken med 3%. Sier du, det kan jeg leve med, for inntektene mine øker. Så er du i et marked som et busselskap, og du har erkjennelsen, prisen er minus 0,3, og hvis det begynner å butte imot, du trenger mer penger i kassen, da er det fristende å øke prisen. For da øker inntektene. Men alle busselskap som er i tettbyer, hvor elastisiteten kanskje er lav, 0,3, alle de er i markeder som er prisregulert. De får ikke lov å sette opp prisen. Og ekspressbussene, som er da uregulert, hvor det er free entry, hvor de konkurrerer med bil og fly og tog, og der har de lov å sette prisen sånn som de vil. Hva tror du elastisiteten er der? Der er den høy. For øker du prisen der, eksempelvis strekningen Kristiansand-Oslo, der har det vært 4 busselskap som har konkurrert mot hverandre. De konkurrerer med tog, de
De konkurrerer med fly, og de konkurrerer med bil på å reise til Oslo. Og så er de, nå er de kanskje nede i tre-fire busselskap som konkurrerer mot hverandre, sammen med alternativene. Gjett om busselskapet, som da kan sette prisen fritt, oppdage da et sensitivt marked. Øker du prisen, så er det lett sånn at studentene velger enten å kjøre bil eller reise tog. Nedenfor den vakre formelen på tavla, så har dere da fra figurene hvordan et veldig priselastisk marked ser ut. Det er en rett linje. Da er du uendelig elastisk. Endrer du prisen bitte litt, så mister du alle passasjerene. Så har du der hvor priselastigheten er null, der den rette linjen er. Øker du prisen der, så mister du ingen passasjerer. Der er det kjekt å være. Et sted mellom der er alle markeder. Og avhengig av hvordan denne ser ut, driveren i dette markedet, hvor mange mister du når du prøver deg med prisene, så finner du et alternativ som er det lengst, med en priselastisitet på minus 1. Da er det alltid en krumma linje. Krumma linje. Og brattheten på kurven, den forteller oss om hvor elastisk markedet. Jo brattere, jo lettere å øke inntektene, jo slakere, jo lettere mister du passasjerer for å øke prisen. Det er da den menyen på elastisiteter som vi begynner med. Når vi møtes neste gang, så kommer jeg til å gå litt mer i dybden på empirisk. Hva vet vi om elastisiteter for de ulike transportmidlene? Hvordan bruker vi de i praktiske analyser? Og så kommer jeg til å forberede dere på det å gå i dybden på å gjøre en liten etterspørselsanalyse for kollektivtransport. For det er det gruppene skal få å jobbe med. Da skal dere ut og søke på nettet. Hente litteratur selv, med noen referanser fra meg. Skal dele ut et par artikler som alle har å forholde seg til. Og så er litteraturen på analyser av etterspørselen av kollektivtransportnæringen, den er uendelig stor. For dette er et felt hvor mange gjør analyser for å skjønne markedet, og da er det dokumentert i de mange analysene. Og dere skal da i oppgaven bli fortrolig med å bruke den typen analyser for å nærme dere kollektivtransport og driverne bak kollektivtransporten. Men før vi går inn der, så er det sånn at nå har vi begynt med den helt enkle modellen, som er de underliggende økonomiske driverne. Så er det ett fenomen som vi så langt har feid under teppet. For det er én faktor som karakteriserer transportnæringen, så skiller den fra fryktelig mange andre næringer. Og hva er det? Det er én forklaringsfaktor i etterspørselsfunksjonen min, som vi ikke har tatt med, som alle transportøkonomer vet skal være med.
og det er tidsfaktor. Alle transportnæringer, sektorer, har et konkurranseelement med tidsfaktoren, og i transportøkonomisk litteratur så er tid et element som inngår i etterspørselsfunksjonen, og tid transformerer vi i økonomiske termer til value of time, som er en annen stor litteratur, og det slipper dere ikke unna å reflektere over, søke på, når dere får den neste gruppeoppgaven. For skal kollektivtransport konkurrere, så er det en like stor konkurransefaktor som pris å konkurrere om tid, knapp tid. Da tikker klokken mot 4. Da er dere forberedt til neste gang. Dere leser fortsatt kapittel 2 i Grøvdal og Gjelle, og McCarthy, dette kapittel 3, 37-48, og da er det ingen forelesning på mandag. Slutt.